Let's go! Yes, boys, velkommen! I dag så har vi med oss selveste Rasmus Vinge fra Stabæk. Og i dag skal vi spille inn en ny video med Nidale vs. Pro. Hva føler du om det? Føler jeg har litt å bevise her da. Ja, det? Ja. Før vi begynner, hvem er din favorittspiller? Favorittspiller? Jeg må bli Saka. Saka? Ja. Ok. Arsenal-fan. Chelsea. Chelsea skal vinne i helga. Let's go! Greit, boys. Runde 1 er i gang. Eller, vi skal begynne runde 1 nå. Det går ut på fotballgolf. Har du spilt mye for golf tidligere, Rasmus? Jeg har spilt litt golf. Fryktelig dårlig. Fryktelig dårlig. Så jeg frykter at jeg kanskje ikke er så god på det her heller. Vi får se. Jeg har aldri spilt golf, men minigolf og fotballgolf har jeg spilt. Challengen går ut på, innenfor denne sirkelen her, på færrest mulig spark på motsatt side. Hva er det du går for? Putter eller curve? Eller... Jeg spilte på Chelsea, ja. Så slår jeg mye cornere. Langs bakken. Dårlig ræva corner langs bakken, så jeg tror jeg går for litt den samme snerten der. Serveren. Første stolpe, skruen rundt. Kjør da. Å, det er kraft, ass. Er ikke dum den, eller? Den er fin, ass. Stopp da, for faen. Prøv å treffe kameraen litt. Ja, det er det. Gutta, dere vet hva det er nå. Bend it like Beckham. Bend it like Nidal. Samme greia. Gå for en liten køl. Det er kraft i den, var det? Det er litt mye skru. Det er veldig mye skru. På asfalt der, da, så det er litt vanskelig å beregne skruen. Treffer meg, eller? Begge ballene er rett ved siden av hverandre. Ja, det er bra på kameramannen også, det er deilig. Jeg skulle si par 3. Skal jeg stå og jukke opp i nettet her nå, eller får jeg lov å ta den ut litt? Nei, du kan ta den ut litt. Ok, greit. Det skal sies, Harry Kane greide det her på 3. Han gjorde det? Ja. Ja, du ser hvor nivået ligger. Regel, ikke lov å ta den ut. Jeg tar den, yes. Det jeg ser her nå er at vinkelen for å skyte inn der, er ikke Nidal vs. Pro? Jo, ja, han må jo være litt pro da. Jeg hyller det. Det er det verste jeg har sett. Men det er greit. Jeg skal gjøre det samme. Jeg sa det, jeg fikk det ikke på kameraet. Du fikk det ikke med? Wow, ja. Ja, det er bedre i hvert fall. Ja, jeg får den i hvert fall ut da. Skal jeg si, vanligvis da, så pleier jeg ikke å være i en posisjon her på banen. Nei, mye off. Kom an! Nei. Kom an! Ja, den er god, eller? Den er inne. Let's go! Det er greit. 3. Det er vrient, ass. Presse. Nidal Hovland. Litt sånn putter. Nei! Let's go! Da blir det... 1-0. 4. Det blir ikke. Det blir 5. Ja, 1-0 til Rasmus. 1-0. Etter runde 1. Det kommer seg. Jeg skal comebacke denne gangen. Ja, det var svagt i dag. Ja, faktisk. Så er det en challenge med en gang i en boks. Sånn som vi hadde med Henrik forrige gang, skal vi teste Rasmus sine touch. Hvis du vil være drittsekk, så er du drittsekk som sagt. Så hvis du vil ha drittpassning, så gjør du det. Det må jeg lov. Hvilken feiring, Rasmus, er din favorittfeiring? Ja, egentlig så har jeg et sånt motto om at jeg skal ha en ny feiring for hver gang jeg scorer. Liker det? Så de som har sett meg spille, har sett mye rare feiringer opp igjennom. Nå har jeg jo egentlig lovt dab på neste mål. Men jeg vet ikke helt om jeg tør å opprettholde den. Kanskje jeg skal gi deg en egen feiring? Ja, kjør. Gjør du det, og jeg er fornøyd, så skal jeg faktisk gjøre den også. Ok, greit. Men vi må gjøre en deal da. Da må jeg også gjøre den neste gang jeg scorer. Ja. Ja, hva skal vi ta av? Den? Ja, greit. Jeg følte. Men mot Rosemog-fansen, hvis jeg scorer mot den da. Ja, eller kamera eventuelt. Ja. Ja, det har vært klasse. Den her, boys. Ja. Hvis dere ser den mot Rosemog, så vet dere hvorfor. Ok, hva tenker du, Rasmus? Skal det være drittsekk, eller skal det være grei? Nei. Må prøve å være litt drittsekk da. Planen er å gi litt skru. Da har jeg opplevd selv at det er vanskelig å ta det imot, så det blir litt skru fra første her nå. Kommenter hvem dere tror vinner den challengen her nå. Jeg mener meg, ok? Han har bra touch, vet du, det er det som er greia. Det er en av styrkene hans. Nå kommer han med skryting her, jeg setter pris på det. Få se den her da. Det er greit. Skulle ikke ha sagt det. Det er greit. Da vet jeg hvor standarden er. Han er Arsenal-fan, da vet du hva som kommer. Øzil. Å, faen. Du skal ha for dem, nesten. Ja, det er nære, men den Øzil-skippen er vanskelig, ass. Ja. Går for en eliteseriepassning. Ok. Har som bare Stevie G. Nå vet jeg ikke hvor drittsekk andre har vært da, men... Det er litt nivå drittsekk her, altså. Tror jeg må ha som barometer for hvor drittsekk man kan være. Men han sier eliteseriepassning. Han skal få Champions League Steven Gerrard-passning. Ai. Litt redd av passning. Jeg ble redd, vet du. Men der er jeg ikke på det nivået enda. Ja, men den er litt billig for Stabæk. Jeg spiller ikke for Arsenal. Jeg må bruke muligheten her nå. Jeg har lyst til å få litt spons. Eneste i Norge som bruker New Balance. New Balance, kom igjen da. Jeg er også med. Jeg trenger nye sko. Litt mer kompis nå da. Ok, greit. Ja, det er jo alt for lett, vet du. Litt mer kompis? Ja. Det var veldig kompis. Det var veldig kompis. Det var helt sinnssykt kompis. Jeg kan liksom ikke forskjellen mellom lett og vanskelig. Jeg har ikke noe mellom her. Altså. Skal vi gå for en liten umf? Han prøver seg! Han prøver på no-look der. Nei, fy faen, ass. Er det ikke en til? Siste? Man må dempe med weakfoot. Weakfoot, greit. Det er nesten en greie å hente den, ass. Weakfoot. Du må ha poeng nå, hvis ikke vinner jeg. Ja. Ja, det var dårlig, ass. Jeg måtte bare ta seg. Ja, det er greit, Fy faen. Hva tror du der, var det litt for drittsekkpassninger, eller tror du du var litt for grei? Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg bare jeg var for dårlig, ass. Jeg trodde jeg var litt bedre på første touch, men det skal sies at de passningene jeg får fra Nidale der, jeg håper ikke du gir dem til lagkameraten din på Nordstrand, for da tror jeg de sliter, ass. Rasmus, hva gjorde du med den første lønningen din som fotballspiller? Når jeg kom hit, så hadde jeg nettopp pådratt meg fartsbot i Lørentunnelen, og da brukte jeg litt for lang tid med å betale den, så jeg fikk litt sånn purringer og sånn fra politiet. Ja. Men når jeg fikk første lønningen her, så fikk jeg endelig råd til å betale den. Den var dyr. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja. Dere hører det, boys. Husk å kjøre etter fartssona. Og let etter sånne her fotobokser i tunnelen, for de er der, ass. De er der hele tiden. Runde 3 skal begynnes, og den går ut på bare nett-challenge. Ulike avstander, så skal man få ballen i mål, men kun ved å treffe nettet. Deres syn kan ikke sprette før, eller treffe tverrliggeren eller stolpene. Begynner på 5 meter, 16, buen, 30 og midtbanen. Så får vi se hvor mange poeng jeg har Rasmus greid å få. Regel trickshot på første her da. Så det er 5 meter, det burde være litt for lett, eller? Ja, jeg er enig. Første forsøk, Vinge Classic. Synd vi ikke er tverrligger-challenger. Han tok bakfra, det skal jeg også gjøre. Ja. If I speak, I am in big trouble. Krysse! Ja, gutta melder krysse her. Krysse! Hva gjør du for gutta her? Nei! Bu! Men merker du den banen her? Ja. Altså, vi har ikke vært gode. Nei, jeg er helt enig. Men det er asfalt vi spiller på, liksom. Det er ikke det beste dekket. Er det puteball, eller? Trenger litt hjelp. Trenger litt hjelp av puteball her. Nei! På Nordstrand skyter vi over. Det er ikke bra det her, gutta. Going for the win. No-looken funker aldri, ass. No-look. Jeg har ikke den fleren. Nei, jeg må samle noen poeng her, gutta. Hvis ikke, så er det 2-1 til Rasmus. Den surferen så du? Selv om man spiller Eliteserien, så er det ikke alltid at kroppen jobber på lag. Det er jeg som rett og slett er nødt til å gi meg på 30-meteren. Tilpasser oss. Det er viktig det. Skårer jeg nå, så er det seier. Ja, men du skal ikke det. Jo, det tror jeg ikke blir noe problem. En litt sånn slak, rett over bakken-ball, tenker jeg. Ja, dårlig, ass. Ja, det er det. Nå har jeg muligheten her til å få uavgjort. Først må vi treffe. Den er høy, ass. Det er sånn, jeg vinner nå, men jeg føler ikke at det er noen seier. For det er dritdårlig. Jeg vet det. Jeg er helt enig, ass. Men vi tar det. Men det er humor i hvert fall. Det er gøy. Ja. Det er gøy. 2-1 til meg. Før de 2 siste rundene, comeback-season. Hvem er ditt forbilde? Det er et vanskelig spørsmål. Jeg tror ikke jeg har én person som er forbilde. Men jeg tenker alle de som har gått den litt harde veien i fotballen. Det er store forbilder for meg, og jeg føler kanskje at veldig mange tenker at man må være en akademispiller fra man er 13-14 år i fotballen, og og at man skal være på landslag i diverse U-landslag og sånt. Men for veldig mange så er det faktisk en litt annen vei som funker bedre. Ja, 100%. Og den har jeg gått selv også. Så, nei, det er de som går den litt utradisjonelle veien til å bli proff som er forbildene mine. Veldig, veldig bra sagt av Rasmus. Med andre ord, aldri gi opp. Nei. Altid ha det gøy med fotballen og stå på. Så kommer du til å nå langt. Runde 4. Er du klar? Ja. Det er den gode gamle 2-touch-challengen som vi skal ha nå. Knips på taperen. 3 runder. 2-touch-challenge. Da endrer vi opp på reglene. Ja. 3 knips. Oi, 3 knips. På taperen. Ok. Sånn. Hallo, er jeg drittsekk, eller? Ja. 3 touch? Å, er det 3 touch? Det er 3 touch. Hei! Oi, oi, oi! Ah! Den er helt sinnssyk å gi oss. Den er fær. Nei, det er som 3 touch, men det er greit. 1-0. Her, litt søt start. Olle, du greide den. Ja da! 1-1! Nei, det er bra nivå da! Faen, det er kløtsspillet her! Det er kløtsspillet her! 1-1! Ok. Oi! Oi, ja! Hva tenker vi her da? Hæ? Mener jeg skal ta den? Helt der? Ja, men jeg kommer jo ikke opp! Helt seriøst, jeg er veldig omkamp der, fordi... Omkamp? Vi kan ta omkamp, det er greit. Omkamp. 1-1. Kommenter under hva dere syns. Ja, jeg håper vi kommenterer omkamp, ja. Ja, jeg håper han. Dere sier han jukser. Å, ballene mine! Treffsikkerhet, vi går for juvelene. Går det bra? Ja. Jeg slipper å bruke k***mål her, i hvert fall. Det der må jeg ta. Litt søt start. Det er sterkt at du tar. Nei, og så bommer jeg på ball! Det er helt sinnssykt touchet meg først der, vet du. 2-2. Ja, kom igjen. Knips, boys. Det er 3 stykk. Og det er kaldt også, vet du. Da skal du få med ørevoksen, altså. Ja, jeg får med øre. Å, fy faen, Ida. Det er kaldt. Å, det er minus også, vet du. Det er minusgrader også, gutta. Ok, kom igjen. Jeg har ikke følelse i fingrene mine heller, vet du. Å, det er slag. Det er slag. Hæ? Jeg fikk vondt selv. Andre øre, andre øre. We can. Så når det er kaldt, vet du, så blir det jo... Ja, det er verre nå. Ja, for det er så synd på deg. Ja. Står og synes synd på seg selv der. 2-2 gutta før siste runde. Rasmus skal bestemme challengen. Nå er jeg spent å se hva han har å pønske på her. Noe jeg har gjort mye opp igjennom med gutta mine, det er dunke ballen opp. Den som tar den beste, altså legger den mest død, får poeng. På 1 touch. På 1 touch. Så 3 poeng, da har du vunnet. Greit. Det er lov med stilpoeng. Stilpoeng, da får du 2 poeng. Ok. Dårlig tegn når du kommer hit, og så er det du som er kjendisen. Det er sant. Ja, jobb å gjøre, ass. Det kommer seg, Rasmus. Ja, må det, ass. Bare sikre seieren i helga, så skal du se. Klar? Ja. Oi, det er en... Det er ikke mye hyggelighet jeg får her, ass, Rasmus. Ja, helt ærlig så prøvde jeg ikke å være slem, jeg var bare dårlig, ass. Ja, ikke hyggelig, ass. 1-0 til han. Ok, en supertouch. Åh, hadde jeg fått en død der? Jeg går for styrpoenget. Ah, det er nære. Det er nære. Nei, skal vi bare få det til? Ja, jeg er enig. Weak foot. Hva er det? Greia med gangen etterpå. Jeg vet ikke. Jeg var så stolt om weakfooten der. Karen skulle gå vekk. Det var greit faktisk. En. Vi går for stilpoengene nå, synes jeg. Jeg gjør det i hvert fall. Jeg er litt enig med deg. Jeg har litt whack ball. Åh! Den er grei faktisk. Åh, den er fin. Jeg ser hva du prøvde på. Men helt ærlig, er ikke den litt fett? Det er ikke noe dobbeltpoeng, men du får 1 poeng. 1 poeng for den? Ja. Og var han spilleren min? Ja, hadde den! Det er greit. Norske talenter, dommer, Henrik bak her. Jeg er litt spent på hvordan det ser ut på video, faktisk. Ja! Det var meningen, men det så litt dumt ut. Ja, vi får se. Kjør! Yes. Det er lett ball. Åh, det skal litt til å toppe den. Jeg går for seier nå. Du gjør det, ja. Den er fin. Dobbel lårtouch der. Det er poeng til Nidale. Dere vet hva det er som cooking her. It's cooking. Let him cook. Ta en touch som jeg pleier å gjøre i kamp. Ta en i fart. Med skru. Med skru. I kamp så er jo det helt genialt å gjøre da. Oi, oi, oi. Vinneren er... Hæ? Yes! Den spretter jo! Nei! Min går jo langs bakken. Men touchet er jo perfekt. Den kom jo i retningen min. Tenk å feire før du har vunnet. Henrik, kan jeg sjekke lommene dine? Hvor mye penger har du fått fra Rasmus før denne episoden her? Det er det jeg brukte første lønningene på. Skal sies, kanskje den dårligste pro-seieren så langt. Ja, jeg mener at kvaliteten her var litt laber. Den var litt laber. Men morsomt var det. Husk å droppe igjen en like og kommenter under. Ikke glem bjella, så takker vi veldig mye for at Rasmus tok seg tid til en liten kålderbær. Så ses vi til neste gang. Takk for å runde av. Vi snakkes.